Lawcast. Molly Law, var det Susanne Sundfør, eller var det Thomas Dybdahl? Det veldig fin. Ja, kanskje de har gått sammen om den? Ja, veldig fin låt, ja. Ja, imponert. Vi har sånne leker hjemme. Ja, velkommen til Latter podcast, hvor jeg også hver uke setter meg ned med to komikere og går gjennom saker fra nyhetsbildet i uka som har gått. I dagens podcast så tema skjegg. Velkommen, Jon Niklas Rønning og Ørjan Bure. Takk. Ja. Vært en fin uke? For skjegget, eller for meg? For begge, for så vidt. Ja, skjegget har hatt en fin uke. Det henger jo gjerne litt sammen, ja, det gjør ofte det. Det er før vintertid, så det ikke så mye sånn frost i... Det problem, vet du, når det blir sånne istapper i skjegget. Når du kommer rett fra dusjen og går ut. Men det jo interessant, for vi kommer jo ikke utenom at det mange flere som har fått skjegg nå enn for noen år siden. Ja. Unge menn i hvert fall. Mm. Hva de største utfordringene med skjegg? Ja... Det jo å kamme det. Kamme det, synes jeg. Jeg kammer det pent. Jeg prøvde så godt jeg kunne. Noen ganger så har du en dårlig skjeggdag. I dag har jeg sånn middels bra, tror jeg. Det ganske bra. Ja, det bra. Du kammer det fremover. Ja, jeg gjør det. Ja. Jeg kammer det nedover. Ja, du gjør det. Ja. Med hårene, tenkte jeg. Ja. Vi har alle vårt. Ja, det verste synes jeg at... Hvordan kammer du skjegget? Jeg vet ikke. At dama bruker alle mine dyrprodukter, det jeg så lei av. Vet du, det mener jeg. Det mine produkter, de står i dusjen, og det må hun ligge unna. Mm. Det synes jeg det den største utfordringen jeg har. Sett ned foten på det. Ja, hun kan bruke sine head and shoulders, guys. Kan jeg få mine produkter for meg selv. Men ser folk forskjell på oss, hvis de ser på dette på TV? Ja. Det tror jeg de skal klare. Vi la oss bare si det enkelt for dere som bare hører oss, ikke ser oss akkurat nå. Det handler da om skjegg, men oppover hår og nedover hår. Mm. Det den enkleste måten å se forskjellene på akkurat nå. La oss starte i Danmark. Tidligere denne uka så var det en dansk dyrepark som gjennomførte obduksjon av en løve. Det høres i og for seg greit ut, men de gjorde det da foran publikum, blant dem en rekke små unger, som så ut å være litt forskrekket, men også så ut å kose seg. Altså, da jeg var liten, så var det redda i joppe, død eller levende. Det var skummelt og spennende. Det åpenbart ikke nok lenger. Nei, jeg synes jo dette litt ordentlig, for at jeg får si for en egen del, så hadde jeg heller satt pris på å se disseksjon av løve enn å se de tjekkiske tegnefilmene jeg så da jeg var liten. Altså, arbeider møter parasitt og den type ting. Det var jo... Reparer! Det ble sittende på nettiden. Jeg ikke helt ferdig med det enda, så jeg tenker at det er helt naturlig at man ser det. Ja, ja. Jeg selv var og så på finsk sort-hvit film om selvmord da jeg var 10 år. Faren min tok meg med på det. I Hire the Contract Killer. Ja, faktisk. Aki Kavrismäki sa I Hire the Contract Killer. Og det minnes jeg. Den sitter i, ja. Ja. Det sto mellom den og Alene hjemme 2, men den hadde fått bedre kritikk i denne filmen, så da gikk vi og så på den. Så det minnes jeg fremdeles. Jeg snakker om det masse til psykologen min. Ja. Mm. Vil du ta den av ungene dine, Ørjan, til å se en løve bli dissekert? Ja. Jeg synes det kjempekult, det. Men det fordi at jeg regner med at unger for 150-200 år siden måtte gjøre det hele tiden. Så det bare gå tilbake igjen, det man gjør da. Men hvis man sier sånn, å, trenger vi dette nå? Så det jo sånn var det. Man lærer jo, de lærer jo utrolig mye. Og det dyret jo ikke sånn at de har drept en løve og sagt, nå har vi finnet en løve. Så det regnet at den har dødd en naturlig død, og så har de gjort det. Det var litt makabert når de røftet opp den babyløven som var utstoppet. Jeg så videoen, hvis det er som har sett den. Ja, den har ikke jeg sett. Å, en babyløve! Det var jeg enig at det var litt drøyt. Men det er ikke ekstra drøyt fordi de snakker dansk. Jo, alt med dansker er drøyt. Det blir det, altså. Det blir sånn von Trier-variant av det, ja. På onsdag så gikk Aftenpostens klimakonferanse av stabelen, og FNs klimasjef holdt tale. Hvor hun blant annet fortalte at hun ikke sov godt om natten, og stilte spørsmålet åpent, hva har du gjort for klima? Dere var jo ikke der, så da lar dere få sjansen til å svare nå. Ørjan, hva har du gjort for klima? Du, jeg har solgt bil. Så vi har bestemt oss for å prøve ett år uten bil. Merker at det er ganske tøft. Hvor lenge har dere vært uten? 3 måneder. Ja. Det er ganske slitsomt. Mm. Men vi er veldig glad i kollektiv her i Oslo. Problemet er at jeg reiser en del. Men forløpig så går det. I kveld så skal jeg på jobb, og vet du hvem sin bil jeg har fått lov å låne? Nei. Sara sin bil, ja. Så, men det er fordi jeg skal til Gamsvik, og... Og der tør du å ha med deg min bil, hva er det du... det er, ja. Jeg skal til der du ikke skulle tro at noen kunne by. Dit skal jeg til. Men det jeg har gjort for klima og miljø, kan jeg vise deg? Ja. Jeg har gjort en ting som... Du har det på telefon, dette er veldig god podcast. Ja, men det kan vi vise. Vi kan legge det. Ørjan viser oss i panelet filmer på mobiltelefonen sin. Jeg la et bilde her sånn. Dette er da en isbjørn. Hvordan har det nå? Et bilde av en tynn isbjørn. Tynn isbjørn. Som ikke ser ut til å ha det så godt. Nei. Og det er jo, det har litt folk som følger meg på Så du sier at du har lagt ut et bilde av en isbjørn på sosiale medier? For å gi folk dårlig samvittighet. Det er din jobb for klima. Ja. Noen bedre, Jon Niklas. Ja.
Nei, altså, det er jo noen som mener det at den bruken av fair trade kaffe, altså du kan jo velge på automatene, kan du velge enten vanlig kaffe eller fair trade kaffe. Det har jeg gjort i en årrekke, og har solgt av det, selvfølgelig. Men så har jeg lest det. Ja, jeg vet, det er så lite. Litt må jeg by på. Det er en liten ting, men det er stort for andre. Men rimer på å hjemme fra hjernen. Det skal du ikke tulle med, det gjør jeg. Jeg har med plastposer i veska. Nett og greier, alt som er. Men poenget var at fairtrade kaffe, jeg leste om det da, at det viste seg at det egentlig gjør skade, på en måte. Fordi folk i hjernen sin gir mindre til type TV-aksjonen og veldedige saker, fordi de føler på en måte at de har gitt sin skjerv og trykket på den fairtrade-kaffen. Så den lille krona ekstra der, den gjør at du kanskje gir 50 kroner mindre. Det har jeg forsket på det nå. Så da tenkte jeg, ok, jeg får heller gi litt mer penger til aksjonen enn å bare trykke på knappen. Så nå er du på sånn fairtrade-kaffe-avvending? Rett og slett. Ja. Nå er det steinhard kommunebrun kaffe. Trykker du på røde kortknappen? Ja, det gjør jeg faktisk. Altid? Uansett hvor mange flasker du har. På pantautomaten, ja. Spørs om jeg har lyst på Snickers. Ja. For jeg gjør det på første, så når jeg putter inn en røde kors. En flaske? Vant ikke. Den 25 andre kjøper jeg med snøs. Det er så dårlig, det. Jeg vet det. Jo. Ja, nei, det er... Jeg står for det. Jeg gjør det ofte, men trykker feil. Ja, dessverre kommer det en lapp. Sånn er det bare. Ja, sånn er det. Mm. Det er to damer som har fått mye oppmerksomhet denne uka. TV-stylistene Trini og Susanna, som jo i noen sesonger nå har stylet norske kjendiskvinner og norske såkalte vanlige kvinner. Men så har da flere stått frem de siste dagene og sagt at de ikke bare er misfornøyd, men rett og slett har følt et ubehag ved å være med på denne stylingen. Ja. Har dere latt dere style av noen? Ja, jeg er jo godt gift. Så du lar deg style hver dag? Jeg lar meg bli fortalt, eller hun sier ja og nei. Og så ender jeg opp med å gå med noe. Da. Problemet er da at hvis du har vært mye, spesielt i statene, og sett på amerikanske damer i sin beste alder, 40 pluss, så er det jo mye farger, og det er mye hår, og det er mye greier, og det har de tatt med seg inn til Norge. Trini og Susanna. Ja, de har ikke satt den norske standarden på hvordan vi liker å se ut. Så derfor så kommer de ut som sånne spøkelseklatter. Men da er det kamera og kamera over, og så sier de, what do you think? Og da må du jo si... Er det vanskelig å si at man er misfornøyd? Ja, det er jo det. Det blir litt sånn... Det hadde vært fint da, hvis noen sa det. Det var sånn som jeg... tenkte når du hadde, vil du bli millionær? Noen bare sa, vil du bli millionær? Nei, nei takk. Jeg har ikke, har det fint som jeg har det. Og bare forlot studio, det hadde vært veldig deilig. Trine og Susanne, ja, jeg husker om jeg blir stylet. Nei, jeg har jo ikke det da, som du kanskje ser. Men jeg husker Anders By var med dette programmet til Jan Thomas, og sånt nå. Og da husker jeg at det var snakk om jeg skulle være med også, men da sa Jan Thomas at så langt program har jeg ikke. Så det var litt, jeg tror ikke det blir Trine og Susanne på meg. Eller, si men hadde det vært gøyere å lage det sånn omvendt program, og så sendte ut Christer Falk og Børge Ausland for å style ned folk? Der er jeg. I dag skal vi møte Jan Thomas, som er overstylet. Vi skal rydde opp. Ja. Og det har vært mye bedre. Ja, det er bare litt. Det finnes det var, et sånt program. Det var en bra cast også av programledere. Jeg var ikke det. Ja, veldig fint. Jeg føler det var en bra cast. Det var sånn det finnes et sånt program også. Ja. Jeg gjør det. Engelsk program, ja. Hvor folk kommer inn og er veldig spøka, så går de ut som vanlige mennesker etterpå. Det har ikke kommet til Norge nå, men da er det sikkert på vei til en TV nær deg. Ja, for mange kanaler, ja. Vi må en tur til Sør-Afrika også. Den sør-afrikanske idrettsstjernen Oscar Pistorius. Ja. Er det han heter? Pistorius? Pistorius. Som jo da altså er dømt for drap på kjæresten sin og har sittet i 10 måneder i fengsel. Det er han som løper på stilter, ikke sant? Det er han som har proteser. Ja, ja. Ok, det heter proteser. Proteser, ja. Han har sittet i fengsel 10 måneder, nå skal han ut av fengsel og inn i husarrest. Men når vi da nevner proteser, så er det nærliggende å tenke at det vil jo være enklere måter å holde den mannen i sjokk på. Bare fjerne på det, ta det. Da kommer han jo absolutt ingen vei. Jeg lurer på om han har fått det som jeg ser på størstproblemet nå, at nå får han jo fotlenke. Hvor skal de feste den? Det er jo det største problemet. Men det er jo enkelt for han å stikke av. Eller det vil si, det er jo ikke det. Her blir det jo høna og egge og greier da. Ok, fotlenke på protese, ta protesen, men da kommer det jo ikke noen vei. Så, det er sant, det er sant. Men, kan få noen til å frakte deg, da? Ja, han kommer jo aldri til å få seg en ny kjæreste. Uansett. En veldig pen mann, da. Ja, men han har, den gangen når de har sånne fotballspillere, så sier de sånn, har du sett Jurassic Park? De får litt den gangen, en sånn... Det er noe enkelt over det. Dinosaur-gange? Ja, ja, og når de da også har en pistol under puta,
Da betyr det ikke få dette som kjæreste. Han fikk fem, han fikk han 5 år for å skyte kjæresten din? Ja, noe sånt tror jeg. Det bra, altså. Mm. Det noen andre saker du har bitt deg merke i uka som har gått, Rian? Du er jo selverklært nyhetsjunkie. Ja, jeg glad i nyheter, altså. Ja, jeg vil snakke om noe som jeg... Men det tror jeg vi skal ta opp senere. Jeg synes jeg hørte litt klumret noe på gitaren i sted. Ja. Nei, har du noe først? Jeg er så mye. Jeg det er mye som har skjedd denne uken, selvfølgelig. Det er breddfullt av nyheter. Ja. Så det... Ja, EM var en fin... en liten opplevelse det. Det er jo litt sånn jeg føler. So close, but no cigar. Jeg føler at norske fotballlagslaget og Norge generelt, da, vi alltid så optimistiske for selv de mest usannsynlige utfall. Sant? Sånn som når det Grand Prix og vi har verdens verste låt, så tror vi fremdeles at vi vil vinne. Og litt den der Italia-kampen, det var litt sånn som norske gutter på sjekketur i utlandet. Altså, det starter veldig optimistisk, får et par seire, og så til slutt så sitter man sluker ut tilbake, og så er det italienerne som vinner. Det er sånn der. Det er litt sånn der rart da, at det står 9000 nordmenn og har bestemt seg at det er en 17-åring som skal redde Norge. Ja, men det er sant, det er sånn der. Nei, Ødegård, ja, det går fint da. Vi har Ødegård, så det ordner seg. Jeg har en datter på 16 år, og jeg tror hun kommer til å gjøre det veldig bra i livet sitt. Men jeg legger meg ned på sofaen og tenker, dette ordner du. Dette går veldig bra, så... Det er jo noen i nabolandet vårt som er opptatt av å produsere nye, etter hvert 16-åringer, den svenske kongefamilien, eller ungene deres i hvert fall. Der produseres det jo babies over en lav sko om dagen. Kronprinsesse Victoria og Daniel venter barn nummer 2, og her om dagen kom nyheten om at prins Carl Philip og hans prinsesse Sofia også skal ha barn. De gifta seg jo i sommer. Ja. Jeg lurer på hvor mange timer svenske journalister har brukt på finregne uker. Nei, for at de var gift før de... Ja, for å sjekke hvorvidt dette har vært... Ja, nå er jo svenske kongefamilien kjent for ikke å være så nøye på akkurat disse tingene. Ikke de tingene heller? Nei, jeg tenker ikke det har vært så veldig viktig hvilken rekkefølge ting har skjedd i. Det vitset her ute hender opp med en ganske fett bil, er det ikke det? Der nede. Apanasjen er jo... Er den samme som i Norge? Hakk i peiling. Jeg leste i dag at Ari Behn og Märtha Louise til sammen hadde en inntekt på 500 000. Så da tenkte jeg at vi skal kanskje slutte å trykke på den røde kanskje-knappen, men få en Ari Behn-knapp. Ja. Rett og slett, for de bor jo ganske dyrt hus på Bærum. Mm. Så hvis du tenker, vet du hva, i dag gir jeg de 13 kronene til Ari og Märtha. De jobber med det faktisk på Jakobs på Holte, så har de en Ari Behn-knapp. Ja, de har det. Ja. Det er ikke dumt. Altså. Det har jeg trykket 3 ganger. Ja. Vi skal over til ukas latterligste. Det er jo alltid noen, enten det er personer eller saker, som gjør litt større inntrykk på oss enn andre. Jon Niklas, du er jo av den musikalske typen. Mm. Så på ukas latterligste i dag, rett før vi gikk på, så ga jeg deg en litt sånn spontan utfordring. Ja. Vi har funnet en gitar til deg. Kan du... Klarer du litt sånn på sparket? Du er jo alltid veldig god på det på scenen, men det er... Jeg hurtig skrev rett før vi gikk på ukas latterligste. Ja, og du må putte inn meg og Sara i det. Neida. Ja, det skal vi se. Jeg er jo litt opprørt da. Fordi det er jo noe som har skjedd i uken som gikk, som vitter om at berømmelse gjør at du klikker. Vi har sett det med Justin Bieber, vi så det med Axl Rose i sin tid, ikke sant? Amy Winehouse, det var jo et tragisk utfall. Altså det er noen som virkelig, ja, de tar helt av når de får litt suksess og får motgang etter hvert, så bare skjærer det seg. Og det er en sånn norsk person som virkelig klikket totalt i uken som gikk. Jeg er helt sjokkert, lurer på hvor dette vil ende hen. Det er ikke snakk om knusing av hotellrom ennå, men det er nesten der, så jeg har rett og slett komponert en liten låt om det. I aviser har hiphop og popfestivaler sjokkert hele verden med ville skandaler. Men de som helt tydelig er enda mer sprø, er folk i det hardbarka sjakkmiljøet. Nå stiger han frem som den verste rebellen, han klikker hvis han rykker ned på tabellen. Jeg ble helt sjokkert av det syke han gjorde, brukte kraftuttrykk og hev en penn i bordet. Gud bedre for en skandale er sånt nødvendig. Nå tar av Magnus Carlsen er klikket fullstendig. Forferdelig altså. Er sjakksporten ferdig, er uskylden borte. Han vurderer å spille i ustrøket skjorte. Han klikker i vinkel hvis han vet han beseires. Han er sjakkmiljøets egen Miley Cyrus. Ja, nå er han på kjøret, hele verden bør skjelve. I går la han seg ikke før 11:15.
Han har havna på skråplanet, provoserende skue. Selv om det er kaldt, går han ut uten lue. Han har sklidd helt ut, vær så snill, send ham til psykiater. Han er skikkelig badass, Magnus Carlsen har klikka i vater. Og hvis han mister et tårn eller taper en hest, blir han like tøff i kjeften sin som Kanye West. Ble observert med en rulling, det er et farlig tegn. For vips kan han røyke seg Agdestein. Snart sender han meldinger til Ørjan Burøe i fylla. Ja, Europa brenner og sjakkmiljøet har skylda. Han er Norges Lindsay Lohan og sjakkmiljøet har skylda. Ja, men sånn som det. Ja, det er jo gøy å se at sjakkmiljøet har blitt sånn. Ja, det er litt tatt ja, vi trenger Securitas til bord nummer tre. Det har klikket helt fra norske. Kom opp inn med fire vakter. Det er helt galskap. Det er to kulepenner i bakken. Ja. Og... fire Munkholm. Ja. Fire Munkholm. Kaste Munkholm er tom nå. Ja. Og så ser han jo så... Ja. Så ser han jo sur ut i utgangspunktet. Men det er jo helt fascinerende at, vi, altså at det kan bli så mye oppslag av... Altså selvfølgelig, vi er jo vant til uansett... hva slags konkurranser folk er med i, at man blir irritert hvis man taper. Det er da helt vanlig. Så. Det er VG som har bestemt at vi skal like sjakk. For ingen brøy seg om sjakk før. Du, før så spilte en... Jeg elsker sjakk. Ja, sjakk er hyggelig det, men du elsker også Yahtzee. Ja, ja. Jeg har vært på hyttetur med deg. Så jeg vet hvordan ting er. Det raser ting ned her. Og Yahtzee-brikken har falt ut av bakgrunnen. Nei, men så er det som de har bestemt at sjakk skal vi... Ja, det skal vi innom hver dag. Ja. For det har liksom fått første side. Ja, det er jo, ikke sant? Men mener du at det er også det er VG som har trigget Magnus Carlsen til å bli litt rebell for at vi skal få en utvikling nå da, i sjakkmiljøet? Jeg mener jo at vi der ser et eksempel på hvor galt det kan gå i et miljø som da vi tror er helt harmløst. Fykere, penner og alt mulig sånt nå. Og jeg er redd for hva som skjer, at han for eksempel går ut... med vått hår, for eksempel, og fryktelig ille hvis det skjer. Han har jo egen buss, vet du, som han ligger i, og får fingermassasje og sånn, før han skal inn og akkurat samme som Nordtug og hele bakka, så går han gjennom sånn full strategiplan, og to massører som gjør han fingermassasje fra idretts... Det er ganske harde bud, altså. Mm. Ja. Vi lar bekymringen om Magnus Carlsen være siste ord i dagens latterpodcast. Det har vært hyggelig å ha dere her, gutter. Ja. Du lurte på meg hva jeg gjorde for klima. Det kom jeg på nå. Jeg har en plan, faktisk. Og du har det? Ja. Fordi problemet med global oppvarming er jo at vannstanden stiger, ikke sant? Og det er et problem. Sant? Men hvis man fjerner valene, da bruker man Arkimedes lov, og så vil valene sørge for at... Hvis man fjerner dem, så synker vannstanden igjen. Og så, Erik, kan jeg si hva jeg irriterer meg over? Ja. Journalister i dag som sitter og skriver alt mulig om ja, du kan ikke gå og sjekke hva andre tenner, men vi har sjekket for deg. Og så legger de et lister i hytt og pine. Ja, om, ja, det kan du sikkert det kan du lese et eller annet sted. Så i dag har jeg tenkt å sjekke hva alle journalistene tenner. Så hvis dere går inn på den adressen her sånn, litt senere i dag, så kommer jeg til å legge ut skattelisten til alle journalister som har lagt ut skattelisten om hva jeg tenner. Det ligger ute med... Vi kjører motsak, altså. Ja. Med navn og bilde. Ja. Av alle journalistene, altså. Så vi ser om de ler hele veien til banken, eller om de er på stått pressen og drikker seg fulle. Hvis dere går inn på denne sangen, så kan dere da snu. Det her lærte jeg at Thomas Gjertsen gjorde det her til første showet sitt. Han satt det foran seg. Han sitter sånn fortsatt på kontoret. Han gjør det. Ja. Og det er viktig, men det aller viktigste er selvfølgelig at du husker Latter Podcast hver eneste uke, for vi er tilbake om en uke med nye komikere, med nye nyheter. Vi høres og ses da. Ha det bra.